står jeg med en kar som heter? Eirik Kinsbakken. Og du stiller i? AF pluss 80. Det første gangen, eller? Yes, stemmer. Debutant om andre ord. Ja. Nervøs? Nei, burde jeg være mer nervøs, tror jeg egentlig. Høres ut som du kommer fra Trondheim? Ja. Kaliber? Yes, riktig det. Hvorfor AF? Nei, jeg synes det er artig å røre seg, rett og slett, og hele tiden hvor en atletisk type, og hadde stykket til bygging, for å si det sånn, så da var AF greiest egentlig, like grann. Og Kinsen og Dipsen her i rute? Ja, absolutt. Jeg ble vel den til mindre, lettere gutter på scenen, og da mindre å dra på da, når du skal løpe opp. Hvor mange Kinsen har du og Dips? Nei, det var litt hemmelig, men hoppet på opp under 30. 30 dips? 30 kins. 30 kins? Satsa på det. Åh, såpass, ja. Satsa på det. Ja, da du i hvert fall i toppen der. Det blir spennende å se det. Ja, jeg glemmer, ja. Så jeg hadde håpet på at det skulle være mer nervøs nå, men... Bare vent til jeg kommer. Ja. Hvordan har dieten vært da? Det har gått veldig fint. Jeg tror jeg startet litt for lågt, gikk litt for fort ned til å begynne med. Men det har jammet seg bra ut og lugget gritt på karbohydrater og kalorier, så det har gått litt overraskende fint. Du har ikke vært helt i kjelleren da? Nei, det har gått egentlig veldig fint, sagt, det er høy forbrenning, så... Ja, det også. Yes. Hvor mye har du gått ned da, totalt? Jeg har gått ned 15 kilo. 15? Ja. Ja, det er en del det, altså. Ja, det er en del. Hvor lenge har du vært på diet da? 14-15 uker. Så det begynner å bli en stund. Du begynner å bli småsulten i hvert fall? Ja, begynner å kjenne litt nå. Jeg skulle få et frimåltid i helga nå, og så er det å kjøre på igjen til NM. Da. Det blir NM også? Ja, det blir det. Det blir spennende å se deg i morgen. Jo. Masse lykke til. Takk for det. Mette Stensland, er du klar for scenen igjen? Oh yes! Veldig klar ser det ut som. Veldig, veldig klar. Formen bedre enn noen gang? Ja, mye. Gjort ting på en litt annen måte enn tidligere. Ja, du stiller for et nytt team nå? Ja. Så jeg satte på å komme inn nå i mitt livs beste form. Jobber kjempe for det i hvert fall. Bare spotte inn formen nå på konkurransedagen. Ikke sant. Hva er største forandringen du har gjort da, i oppkjøringen? Kjørt lenger diet, spist mer og trent mer. Egentlig så kjenner jeg at jeg har trent meg litt mer i form denne gangen. Ja. Og prøvd å beholde fullheten mest mulig. Ja. Spist litt mer, hvor mye sånn cirka kalorimessig? Mye mer? Litt mer. Litt mer? Ja. Litt mer, carb-cyclet litt, og ikke bare gått flatt lavt, men hatt litt høyere dager. Ja. Føler du at det har fungert bedre sånn, psykisk, mindre slitsomt, eller? Ja, egentlig. Jeg har trent veldig, veldig mye. Men det er jo det jeg elsker å holde på med, det er det jeg liker å gjøre. Så det har jo vært en opp til par, tre, fire økter om dagen. Mm. Men det er jo det jeg virkelig brenner for, er jo treningen. Så jeg trivdes veldig godt med å gjøre det på den måten. Har du forandret mye på treningsopplegg og sånt også? Ja. Cardio da? Mye cardio. Jeg har kjørt litt plyo, litt intervaller og en del steady, mye steady nå mot slutten. Riktig. Vi ser deg på NM også, tenker jeg. Arnold først, så NM. Arnold først, ja. Yes, og nå blir det tre helger på rappen, så blir det en hektisk uke, men jeg gleder meg. Det skjønner jeg. Masse lykke til. Tusen takk.